Yo, god morgen, og velkommen til videoblogg 1. Klokka er 10 om morgenen, er lørdag. Jeg skal ut og skate en tur med Dekk Daddy, han her i byen. Fra opp, Dekk! Du gjør det, ja. Når er du her? Så er Toys med og sånn der? Ja, Gino kommer vel ned om etterpå og møter oss, tenker jeg. Bare se hva som skjer. Hei! Dekk Daddy! Vem på Sebit. Er du som har mekkan, eller? Nei, jeg er fred. Dere har mekkan sammen. Nå. Og så kjører foran parkeringsvakter, da. Først og slett. Nå skal vi en tur på Loppis. Skatehallen åpner ikke før om kvarters tid, så vi... ...tar og sjekker. Hvis jeg er gira på å finne noen samples, så jeg personlig er blakk, så det blir bare kikking for meg i dag, men... Den var falt. Den hadde jeg kjøpt sågaen min i sikker, så genial sørelse. Selv stiften ligger bak. Har litt plass. Ser du disketter her også? Ja, lett. Det skal du ha til... Jeg skipper av handen. Ah, sweet! Det er deg som trodde du ikke trengte disketter lenger. Ja, det ser ut som de har åpnet parken, så da, let's go! Hadde du laget en beat med samme sample? Jeg er ganske sikker på det. Ja. Kunne bare gjort en greie på den her da. Kunne faktisk en greie. Det er god greie da. Ja. Det regner. Kristiansand. Vi er ikke Bergen. Men det regner. Men Gino tok med seg god vær hit, vet du. Ja. Selvfølgelig. Hør du det? Så jeg ender på Gino her, skal plukke meg opp fra busstoppet.
finne Gino er som å finne Bin Laden akkurat nå. Å finne Gino er som å finne Willy akkurat nå. Hvor Willy? Gino! Omsider. What up? Hello. Velkommen til lørdagskvelden I min bil. Du vet, jeg kjører Opel, så det ikke så mye stil. Men det finnes ikke tvil, jeg kommer med fremover, og ikke bakover. Du vet. Vi synger bloggesangen. Tell you the way I feel, and the way I feel for you is real, so true. Cause I ain't never ever met a girl like you, who made me feel this way. And for you, I might not sign the prenup. Yeah, håper dere likte My Day in the Life. Dere har sett skating, dere har sett beatmaking og skriving. Hangouts, god stemning. Jonesy signing off. Ses igjen. Husk å sjekke ut EP-en min, Veien for veien, volum 3, så kommer det I november. Hva sa du, Gino? Generelt god stemning. Hallo.